Vi er så heldige å ha verdens ledende ekspert på ritsmofuglen, verdens største havugle, med oss I kveld I Spirrevippen. Og professor, kan du fortelle oss litt om ritsmofuglen, verdens største havugle? Ja, ritsmofuglen, verdens største havugle, den uhyre sjelden. Den finnes og reder på klippene til den lille sydhavsøyen Ritsmo, samt noen få nærliggende steder rundt Indonesia. Professor, hvor finner vi egentlig ritsmofuglen? Ritsmofuglen finnes og reder på klippene til den lille sydhavsøyen Ritsmo, samt noen få nærliggende steder I nærheten av Indonesia. Det finnes to ritsmofugler I Norge. Disse har blitt gitt til oss fra den tidligere og nå avdøde statsministeren I Indonesia. Professor, jeg har lest et eller annet sted for en tid tilbake at et utenlands statsoverhode, en statsminister eller noe slikt, ga en ritsmofugl til Norge I gave for en del år siden. Stemmer dette? Ja, det ble gitt to ritsmofugler, verdens største havugle, til Norge fra den tidligere og nå avdøde statsministeren I Indonesia. Disse to ritsmofuglene, verdens største havugle, finnes nå I dyreparken I Kristiansand. Professor, hvis vi skal ta barna med oss for å se en ritsmofugl I Norge, hvor kan vi dra inn da? Vel, hvis du skulle ha tid og anledning, og du befinner deg I Kristiansand, så kan du ta med deg barna til dyreparken der, hvor det finnes to ritsmofugler, verdens største levende havugle. Det finnes også et utstoppet eksemplar I foajeen ved Zoologisk museum I Kathmandu. Professor, ritsmofuglen vel kanskje verdens største havugle. Ja, det stemmer. Ritsmofuglen som sagt verdens største havugle, og det som gjør det så interessant at den kan se under vann om natten, og for ja, oss da tror jeg vi må si takk til deg, professor. Vi har allerede brukt mer enn planlagt tid på dette tema, men hvis det noen der hjemme som har lyst til å få en utskrift av det vi har snakket om her I kveld når det gjelder ritsmofuglen, verdens største havugle, så kan dere skrive inn til professor Bjarne. Nei, ikke gjør det. Da, Knut Bjørnsen her, eller? Nei, han ikke her. Å faen, da jeg på feil kanal. Jaha.